Hei, jeg heter Katrine. Hei, jeg heter Gro-Helen. Og vi har laget en blogg! Ja, jeg tror de vet det nå. Ja. Var det Karl Villa? God jul og godt nytt år, sender den til 10. God jul, er ikke det litt sent? Til 10 stykker, innen 10 minutter, og du vil få den beste nyttårsaften noensinne, det vil jeg få uansett. Hvis du bryter dette, vil du vel... Få den verste nyttårsferien, pluss ingen kjæreste på 10 år. Denne meldingen kan du ikke sende til samme person som sendte den til deg. Jeg kommer ikke til å få noen kjæreste på 10 år uansett, jeg så. Nei, ikke heller. Du jo. Nei, nei. Du har snart den. Ok, nå krysser vi den, og så du har snart den. Nei, jeg har ikke det. Nei, jeg har ikke det. Det er noe Natalia Bendik, tror det. Det var ikke han jeg sikta til. Nei, men det er fortsatt noe Natalia Bendik, tror Det var ikke han jeg sikta til. Ja, vi fortsetter. Min mobil. Den er min. Mitt SIM-kort. Det er min melding. Ja, du kan slette bilen. Ja, men hallo! Jeg tror ikke de synes det er gøy å sitte og se på at du ser gjennom meldinger. Kan ikke du se gjennom meldingene? Nei, men... Det er jo kjedelig! Ja, jeg vet det. Så, hvorfor ikke vi skal... Ja, vi har laget den bloggen her, altså! Og Katrine er veldig glad i å... Hva er det dagens samme? Hva er det dagens lippo? Ja! Det er jeg allerede. Hver dag. Ja, du er vel level. Nei, det er sånn bortskjent. Jeg kødda. Ja, greit. Da sier vi ha det og takk for noe. Fordi det er også, liksom, jeg er så... Den mobilen her er dårlig. Den er min gamle, og hun bruker den, fordi hun har klart å glemme laderen sin og svaren sin. Se, det er mobilen min, og det kommer ikke inn på inboxen. Jeg har fått en melding, men jeg får ikke åpne. Det er fordi du ikke har i... Ja, men vi sjekker det etterpå, vi. Good night, everybody. Jeg suger egentlig til lenge siden. Baby, are you down, down, down? Jeg får ikke slått den av! Jeg tørste. Jeg er flink. Det... Jeg har den styggstangen på hjernen. Jeg klarer bare med det uten å le. Det klarer jeg også. Tror du? Men det tror du. Men jeg er ikke sånn seriøst. Ble jeg kort i dette? Nei. Det er jo mot at jeg kan trine dere. Stem du, Mia! Hva? Jeg tror det kommer til å stå på. Nei, det er for lov til å si på minnet. Det kommer til å stå på. Ja, kanskje vi skal hente det. Kukk. Det er filmen, tar vi. Ja, vi tar det filmen. Åh, nå sier vi... Hvis jeg finner den der. Der ja. Ha det!